Er du glad i å lage mat? Da hadde jeg ikke vært i tvil om å velge denne krana fra Oras. Temperaturen på den berøringsfrie delen er enkel å stille inn. I tillegg så har den et kjekt temperaturdisplay. Men det beste er allikevel flyten den gir meg når jeg lager mat, og jeg slipper å ta på krana med møkte fingre. Sånn holder jeg det rent på kjøkkenet. Da gjenstår det bare å sette på vannet til oppvaskmaskinen. Og si god appetitt!